Få oppsetninger har fått like mye merksomhet som black metal-musikalen Svartediket, og det lenge før skuespillerne fikk manuset i hende. Men i dag så var det tid for første prøve. Og nå dreier alt seg om forestillinger, ikke debatten om kirkebrenning. Hva tenker du om all oppmerksomheten som du har fått i forkant av prøvene, og nå når den egentlige jobben begynner? Nei, det er vel en vanlig sak, så ja, bare ta på seg sydu, så bare, det er liksom uvesentlig i så måte, det er ikke, det er, ja.